Velkommen til en ny sending av Båtmagasinet TV. Endelig er våren her. Tønsberg Båtshow ble arrangert denne langhelgen, og vi har en rykende fersk rapport derfra. Ja, og Nordbåt advarer mot ny bensinstandard, og du har gjort en liten undersøkelse rundt det. Vi tar et lite tilbakeblikk på båtpåsken, og ikke minst påskebåten. Ja, og nå er det jo sommeren som står for døra, og vi skal starte ut på båttur igjen. Innenfor beryktede Rakke så ligger det noen naturperler i nærheten, Atle. Det gjør det. Velkommen til Vestfold Maritim. Da er vi oppe i en Bennington 23 fots potongbåt med Yamaha 150 hester. Da er vi i front på Bennington-båtene. Det er jo som en annen Bovrider-båt, så kjenner folk igjen konseptet med sofa i front. Men jeg tror det er ingen som kjenner igjen konseptet med så bra sofa som vi har her. Her har vi ordentlige sitteplasser. Vi har et godt bord imellom. Vi har god avstand. Det er lett å sitte 6-8 stykker sammen her og sitte på fjorden ute, høre på musikk. Sitte med en god brus. Nyte sommer og sol i Norge. Vi kan gå bakover. Der har vi sitteplassen til kapteinen nå. Båten skal jo flyttes, den skal jo ikke ligge stille hele kvelden. Og da har du plass til å regulere ryggen opp og ned. Du kan kjøre setene forover og bakover. Du kan vri den sidelengs, sånn at du er med på det som skjer ombord. Du kan regulere rattet, tilte det, så du sitter veldig godt. Og i front så har du navigasjon, sånn at du hele tiden har full kontroll hvor du kjører, hvor fort du kjører, og hva du har igjen for å komme deg dit du skal. Elektrisk gir og gass, veldig deilig når du er ute og kjører og legger til. Enkelt, det holder seg år etter år. Og så har vi sitteplassen her til han som skal være med deg på tur. Da sitter han på samme stol som du har der, så du har reguleringsmuligheter her også. Du kan vri deg og gjøre alle de samme tingene i den gode stolen. Veldig bra stoler. Bak, sitteplass. Her ute og kjører så kan du sitte denne veien, sosialt. Trenger du stueplass, så har vi masse plass. Løfter opp enkelt. Plass til alt mulig rart. Når du kommer her fram, så er det som er ordentlig deilig med båten. Da har du en kjempe solseng bak her, hvor du kan ligge godt plassert 2-3 stykker bak her. Du har tilgang på stereoanlegget ditt. Du har laderen, det er jo kjekt på mobilen. Du har brus, alt kan stå klart. Så er det bare å komme seg bak her, hoppe ut i vannet og ta den store stigen opp igjen. Samme er det behagelig når du er ute og kjører på fjorden på kvelden, blikkstille på vannet. Ungene lurer på hva de skal finne på. Kan de ligge baki her og sitte og følge med mens du er ute og kjører på fjorden? Så du får noen opplevelser som ingen annen båt klarer å gi deg. Bakerst har vi en Yamaha-motor. På denne så står det 150 hester. Da gjør den ca. 32 knop. Som for veldig mange er mer enn nok for å komme seg ut på fjorden. Som en liten add-on til disse båtene, som det er jo en del mennesker som har noen fordommer imot potongbåter, sjøegenskaper, hvordan det vil fungere i Norge. Og da har jo vi blitt veldig positivt overrasket hvor fine de er i sjøen. Det er tre aluminiumskrog som går under her, som tar sjøen på en helt unik måte. Vi har hatt med oss bresebåtførere som etter båtturen er blitt veldig overrasket hvor fint de går i sjøen. Så for dere som har litt sånn fordommer imot og tror at du blir klissvåt og den tingen i en sånn båt, vær med ut og prøv. Så velkommen til Vestfold Maritim. Der har vi båtene utstilt. Så da er det bare å bruke tiden du trenger for å skape opplevelsen og gjøre deg klar for sommeren 2023. Tønsberg Boatshow har virkelig vokst på rekordtid, Ole-Henrik. Hvor stor er egentlig den messa, og hva sto på programmet i år? Ja, altså, Tønsberg Båtshow er virkelig blitt en folkefest. I alle fall en båtfest. Med over 100 utstillere og nær 200 båter, er Tønsberg Båtshow blitt en av de større nasjonale messene her i landet i løpet av kort tid. Og en bedre ramme for båtfest enn bryggene i landets eldste handelsby, kan man vanskelig tenke seg. Så nå i helgen som var, så var det World Cup i dødsing. Vikingskipet Saga Farman kastet loss med kurs for Istanbul.
og båtpraten gikk jo langs brygga. Stemningen var god, men det er ingen tvil om at båtbransjen har noen utfordringer om dagen. Euroen har jo blitt 20% dyrere det siste halvåret, og vi kunne se at en del av utstillerne lokket med priser basert på fjorårets kurs. Så sånn sett så kan man jo si at det er mulig å gjøre noen gode kjøp også nå. Og dyre og flotte båtnyheter var også på plass. Det var jo 100 utstillere, og både Invictus og Onda er nykommere på det norske markedet, med ganske fine, dyre, altså sånn chasebåt og weekendcruisere med eleganse, som ble vist frem her da på Tønsberg Boat Show, vist frem i Norge første gang. Men på standen til Hankø Marina ble vi minnet om en annen virkelighet, en krig som ikke er så langt unna. Produksjonslokalene til den populære ribben Brigg ble bombet for cirka et år siden, men nå har produksjonen kommet i gang igjen. Og en av båtene som var utstilt på Tønsberg Båtshow bar preg av at krigshandlingene fortsatt pågår. Den var nemlig blitt skadet av klasebomber. Men Brigg har kommet i gang med produksjonen, takket være delvis at forhandlerne rundt om i verden har bidratt med pengestøtte til fabrikken. Så den er kommet i gang med på litt lavere volym. Ja, så fikk vi en rask sving ut på sjøen med Mercurys nye elektriske motor, som kun yter 1 kW, eller 0,75 på propellen. Men likevel så hadde den kraft nok til å manøvrere fint ut i kulingen som blåste lørdag formiddag, og den var veldig enkel å betjene. Man slipper jo å dra i snora, sånn som man gjør på bensinmotorer. Bare å trykke på en knapp, og så starter den, og så kjører man av gårde, og så er jo kjøreopplevelsen ganske lik som en tradisjonell påhengsmotor. Du vrir på håndtaket, og her vrir du den ene veien for å kjøre forover, og den andre veien for å kjøre akterover. Så den helt store forskjellen som folk vil oppleve fra tradisjonelle motorer er jo prisen. Denne koster nesten 40 000. 39 990 kroner var den oppgitte prisen på messa. Men ifølge Mercury-folkene på standen der, de hadde en stor og flott stand, så var det stor interesse for denne motoren også, selv om den er relativt dyr. Lars-Erik Solvang i Bavaria Norge vil satse mer på ungdommen og har skaffet seg agenturer på vannsykkelen Red Shark, som lages i Spania. Og jeg ble jo utfordret da, til å prøve meg en sykkeltur på vannet der nede. Og etter å ha sett frisk ungdom hive seg ut for 13 meter høyt tårn dagen før, så følte jeg at jeg kunne ikke være chicken og si nei til en sånn type utfordring. Og brettet føltes litt ustabilt da jeg gikk på, men med litt fart så føltes det stabilt og godt. Og dette er et oppblåsbart brett da, som man kan pakke sammen i en bag og ta med seg. Så det kan jo være artig å ha med hvis man har lyst til å sykle litt rundt i skjærgården når man er på båttur og se seg litt om, og så får man litt trim med på kjøpet. I hvert fall bedre enn å sitte nede i en kjeller på en ergometersykkel, tenker jeg. På Hitra bygges nå aluminiumsbåter som seiler på solenergi. Vi fikk en prat med Martin Mjurmalm i Free Power. Jeg står her på Tønsberg Boatshow sammen med Martin Mjurmalm i en litt spesiell båt. Fortell oss litt om denne båten her, Martin. Ja, det vi er i nå er en 100% selvforsynt solenergibåt laget av aluminium. Og det er fordi vi vil skape en båt som fungerer hvor som helst i hele verden, med gratis og ren energi. Vi har 2 mål med båten, og det ene er da at vi skal tilgjengeliggjøre energi gratis for alle mennesker rundt om på jorden egentligen. Og det andre er at det skal være null utslipp og klimaneutral allerede fra fabrikk. Hvor stor er denne båten? Den her er vel cirka 23 fot drygt. Den er 7 meter lang og 2,5 meter bred. Stikker 40 centimeter. Den er ganske enkel i utforming her. Men dere har litt ulike modeller her, skjønt?
Ja, för det är när man ska laga en båt som är blir klimatneutral så må den bli multifunktionell. Du ska kunna bruka båten till vad slags förmål du har lust till. Så därför har vi lagat tre olika kostymer för båten. Den första som vi är i nu, som är en prototyp i och för sig, den är, kommer omalt. Den har färre möbler och inredning. Och är liksom gjort för sådana som jobbar på sjön. Jobbar med tång och tare till exempel, fiske eller annat då. Medans vi har en annan version där vi stoppar i lite fler möbler, vi har malt ytor som däcker, liksom svejsing och sånt. Som riktar sig mer till som familjebåt. Och så har vi en ytterligare version med teakdäck och ännu mer polstring på möbler och sånt. Och den är lite som en sån här champagneslut kallar vi den då. För sån Florida eller Kroatien feeling då. Ja, og så har du jo noe av det spesielle, du sa jo det var inne på det innledningsvis, det er solceller på taket her, slik at du skal kunne seile for solen. Ja, det er det som er vår primære energikilde. Båten går på batteri, så du kan kjøre den båten eller på natten, eller når det snøer eller regner. Den fungerer året rundt, men soltaket ger energi på dagen och laddar batterierna när det trängs, också när vi kör. Och en stor funktion som vi har här är något som vi kallar för Eco Balance. Och det är när vi får in lika mycket energi som vi förbrukar ut, då går vi netto noll och då tränger vi inte bruka batterierna överhuvudtaget. Men du kan lada den om natta i vanlig stikkontakt? Vi tillbyr lademöjlighet för de som vill, som extra utstyr. Men vi har ikke behov for det selve, men det kan være om du skal bruke den på vinteren eller høsten eller sånt. Så da tilbyr vi en lader som du fungerer i vanlig tjokkeuttak med to ulike effekter, slik at du alltid kan få tag i energi. Men når du går da for solkraft, hva er farten? Det er sånn 4-4,5 knop ungefär kan du sola, segla på solen da. Målet er 5 knop, men vi prøver å nå det. Vi jobber jo med watt og kilo for å møte dette da. Så du kan ta opp konkurransen med seilbåter, og når det er stille og sol så passerer du det? Absolutt, ja. Ja, men det er bra. Supert. Og hvor bygges disse båtene? Ja, aluminiumsverftet håller till på Hitra i Trøndelag. Och det är en stor del i våra miljötänk egentligen att det ska vara närproducerat. Och som inledningsvis sa också så är båten lagd i aluminium. Och det är lagd av norsk aluminium som är producerad med vattenkraft och som närproducerar då. För det går åt mycket energi att producera aluminium. Och då må den energin vara fossilfri. Och denna är i salg nu eller? Ja, vi har begynt att sälja och håller på att bygga de första båtarna till våra förväntansfulla kunder. Det går att beställa och konfigurera en båt på vår hemsida nu. Där du kan få upp priser och ja, helt enkelt klicka hem en båt. Och vad vill prisen ligga på för denna här? Begynner på 998 inklusive MBA för grundmodellen och upp till cirka 1,5 miljon beroende på utstyr då. Spännande. Då tackar jag dig för praten och önskar dig lycka till på utställningen här. Tusen tack. I Tønsberg är det ett miljö som bygger vikingskip med öks, slik de gamla vikingarna byggde skipene sina. Og det var mange vikinger å se på bryggene i Tønsberg på lørdag formiddag. For da kastet Saga Farmann loss på en 16 ukers seilas som skal gå via elver og kanaler og vannveier i Europa og helt ned til Istanbul da, ved innseilingen til Svartehavet. Og mannskapet skal rullere hver 14. dag, og det kan være opp til 12 personer ombord om gangen. Saga Farmann er en replika av det såkalte Klåstadskipet, som var et handelsskip som skal ha vært bygget i 985, og som da ble funnet og gravd frem nå for noen ti år siden. Det blåste godt da Saga Farmann kastet loss,
Og under gunstige forhold så gjør dette vikingskipet her opp mot 12 knop for seil. Så det kan jo dra unna litt distanse når de seiler, men det blir nok mest roing. Og så har du en moderne motor ombord også, så de kan gå på elver og elvene og sånt på litt enklere vis enn de gamle vikingene gjorde. Mm. Ja, er du klar til å seile til ja, Istanbul, eller først til Lübeck? Det er første etappe, er jo til Lübeck, ja. Ja. Og nå er det jo ganske kraftig vind. Ja, det er det. Altså, vi kommer til å gå for motor i dag. Det er så mye å ordne ombord, og så må vi stramme opp riggen. Og det gjør vi under rolige forhold når vi kommer i havn i ettermiddag kveld. Ok, så dere skal ikke sove og seile i natt? Nei, det blir ikke seiling i natt, men det blir opp veldig tidlig i morgen. Det er meldt vestlig vind. Ja, for er det nordvestlig, så enda bedre i morgen, egentlig? Hvis det er nordvestlig, så er det jo enda bedre, og da må vi benytte den vinden. Så jeg så litt på værmeldingen i går, og det var meldt, da var det vestlig vind. Og da tenker jeg at kursen kan bli over på andre siden. Da. Vi vil komme innad seg så fort som mulig på Boys Lane. Da ordner det seg. Ja. Ja. Og så ser jeg på mandag, så blir det sønnavind, og så blir det nordavind igjen. Ja, jeg så det også. Så sønnavind, hvis det blir sterk sønnavind, så tenker jeg kanskje vi må... Kanskje det blir en dag hvor vi må ta det veldig med ro. Litt i grann podder hvis vi er skjermet. Og så neste dag så kan vi benytte den nordavinden så godt vi kan. For dere trenger 90 grader eller lengre akter for å kunne seile, egentlig? Altså, vi kommer neppe høyere enn 90 grader. Er vi heldige 15 grader hvis vi har en god rormann som er oppmerksom, så kan det være 15 grader mot vinden. Men det er 2 uker til Lübeck, så det er egentlig ganske mye tid. Nei, det er det ikke for et vikingskip. Okay. 2 uker er knapt tid, synes jeg. Ja. Vi skal jo besøke noen steder underveis, okay, hvis vi får tid til det. Okay. Så min grovskisse er å komme så langt sør som mulig i løpet av den første uka. Og så har vi kanskje litt spillerom til å dra innom Roskilde, som er jo et vikingmuseum og et destinasjon for mange i Norden når det gjelder vikingskip. Og så har vi Hedeby, som vi også har gjort avtale med. Og så har vi gjort en halvveis avtale med redningshelikopter som har lyst til å trene på å redde folk fra et vikingskip. Så utenfor Roskilde, så da skal vi melde vår posisjon, og så er det mulig at vi da får en øvelse ombord da, ute i Romsjø. Det er full aktivitet her, det ser ikke ut som alt er på plass enda. Men du er ikke engstelig for å gå om en time? Nei, nå synes jeg vi har gjort det meste. Jeg har en liste som vi må fortsette på når vi kommer i havnen i dag. Men det meste er på plass nå. Det viktigste for mannskapet var faktisk toalettet, og det er på plass. Da sier jeg lykke til. Ja, hjertelig takk for det. Men nå over til noe helt annet. Ja, nordbunkring i Langesund på kysten av Vestfold og Telemark selger rundt 400 000 liter bensin i løpet av en normal sesong. Og de vil i likhet med mange andre marinaer selge den nye E10-standarden som kommer i sommer. Og har allerede merket pumpene sine for denne bensinen. Daglig leder Terje Hagen forteller at de har gjort ulike tester med den nye bensinen for å se på egenskapene som det har vært advart mot. Og hans klare råd, det er å bruke drivstoffstabilisator, spesielt ved lagring av bensinen. Sommeren står for døra, og 95 oktan bensin erstattes nå med en ny kvalitet. Den nye bensinstandarden 95 oktan E10 finnes allerede på pumpene langs kysten. Overgangen fra E5, som har vært på markedet i en årrekke, betyr at bensinen nå kan inneholde inntil 10% bioetanol, som er en dobling sammenlignet med tidligere standard.
Båtbransjeforbundet Norboat har gått ut og advart båtfolk mot å bruke den nye bensinstandarden på grunn av frykt for skader på eldre motorer og driftsstans som følge av vannutskillelse. Også bensinleverandøren Prim sier i et nyhetsbrev at det er viktig å være klar over at et for høyt innhold kan trekke ut etanolen fra bensin, med den følge at bensinen ikke lenger har de egenskapene den skal ha. Terje Hagen hos Nordbunkering i Langsund har på eget initiativ gjort ulike tester med drivstoffstabilisator i den nye bensinen, og han er klar i sine råd til båtfolket. Ja, hos Nordbunkering i Langsund så selger den rundt 400 000 liter med bensin i en normal sesong. Og nå er det da diskusjoner rundt E10 og E5 som har havnet høyt på agendaen blant påfolket. Hva tenker du rundt det? Nei, jeg ser ikke det hele store problemet med det. Nå ser du nå, vi har fått merket pumpene med E10, og E10 er på tanken. Men det er jo ikke noe mer enn at det er blitt dobbelt så mye bioetanol som det var med E5. Og du får, det er samme virkninga. Hvis du har fuktighet, så har du et problem. Hvis du har vann på tanken, men det har du jo egentlig uansett med drivstoffet ditt, hvis du har fuktighet på tanken. Ja. Problemet forsterkes litt mer med E10. For det som skjer, det er at vannet drar ut etanolen av bensin. Du får en større mengde utskilt væske, ja, i bånd. Men utenom det, så er det jo ikke noe problem. Men vi har kjørt noen forsøk og finne ut at hvis vi bruker stabilizer, så er det minimalt til ingen utskilling av etanol, fordi om det er vann der. Ja. Det ser veldig lovende ut, og det anbefaler sterkt å bruke i alle fall under opplag, og få kjørt det inn i motor og hele veien. Ja. Når det blir stående. Riktig. Fordi det er under lagring over lengre tid, og hvor den er eksponert for varme og sollys og sånt, at dette biologiske materialet da får en oppblomstring. Da får det en oppblomstring som alt annet biologisk, og det kan være viktig at det lagres mørkt. Ja. På mørke kanner og tanker, og kanskje litt kjølig hvis man greier det. Riktig. Men jeg ser ikke noe grunn til å fylle tanken helt full på høsten for å lagre det over vinteren. Nei. Det ville jeg vel ikke gjort. Nei, riktig. Så tankvedlikehold og det å sørge for at tanken er ren for vann er helt avgjørende. Det er veldig viktig, både for båtfolket og for marinadriverne. Ja. Og det som har vært en utfordring nå i de siste årene, som veldig få har vært klar over, det er at den vanlige pasta som vi bruker når vi peiler tankene, den virker ikke på det som blir skilt ut i bensin. Det har det ikke gjort på 5 år. Fordi at det blir tatt opp etanol i vannet, dermed så slår ikke pastaen ut. Nei. Men vi har fått tak i en pasta som nå funker fjern, og heldigvis hos oss i alle fall, så var det helt rent. Ja. men så det betyr at den vanlige peilemetoden som mange av oss har brukt med å kjøpe en pasta som detekterer vann, den er ikke så effektiv som jeg har trodd. Den fungerer ikke i det hele tatt, det har jeg fått prøvd. Ja, riktig. Det skjer ingenting så lenge det er tatt opp etanol i vannet. Ja. Og det blir det jo hvis du har vann. Ja. Så det er null utslag. Og for deres del så er det ikke aktuelt å tilby 98. Nei, på grunn av tankkapasiteten på brygga og det jeg selger til bil på land, så kan jeg ikke splitte tankene. Og en annen ting er jo det at 98, der heter det at det er inntil 5%, og som er da gamle E5, og på E10 så er det inntil 10%, så du har jo egentlig hatt problemer hele tiden, helt siden E5-en kom, men det er bare at den har ikke så mye etanol i seg, så du får ikke så mye utskilling. Nei. Men problemet er akkurat det samme. Riktig. Så løsningen er å holde tanken din fri for vann, så har du ikke noe problem. Og her har vi da fuel stabilizer liquid moly, yeah, som gjør at du får minimalt til ingen utskilling av etanol ved vann. Ja. Og det der har du testet. Det har vi testet. Ja. Så der har vi noen bilder litt som vi kan vise til.
jeg greier ikke å se at det skjedde noe helt annet nok til etanolen holdt seg i bensin. Riktig, ja. Det ble ikke noe økning i den forurensa massa som du allerede hadde på tanken egentlig. Stemmer. Og måten å skille ut dette på når du, eller hvis du har fått problemer da, så finnes det midler. For å skille det ut, hvis du har fått problemer, så må du pumpe vannet. For det samler seg alltid i vann. Den ligger ikke blandet i bensinen. Nei. De skiller seg alltid ut i vann. Ja, ikke sant. Uansett om den har tatt opp etanol i vann eller vann, så skiller det seg ut i vann. Ja, og da er det rengjøring av tanken som spiller. Ja, eller hvis du stikker den pumpen ned og suger fra vannet, så får du til der reit, så må du nøspe rent. Yes. Ja. Det har vært en kald vår, men båtfolket lar seg ikke stoppe av dårlig vær. Nei, selv om båtpåsken var temmelig sur og kald i år, var det flere ihuga båtfolk som hadde tatt turen til Kragerø på skjærtorsdag. Der møtte vi ektepare Beichmann fra Skien, som hvert år rigger båten for den gule høytiden med stadig nye virkemidler. Mange hadde lagt båtpåsketuren i år til gjestehavna i Kragerø, og påskepynten kunne skimtes bak kalesjene i de fleste båtene. En skilte seg imidlertid godt ut i mengden, og det var familien Beichmanns Feline Turbo 36 fra 1985. Den var tradisjonen tro påskepyntet til trengsel, utvendig så vel som innvendig. Formsydde fendertrekk i gul nervøs plush og gule ski og gigantiske gule kyllinger var blant utsmykningen som gjorde båten til et blikkfang i havna. Og den pynteglade båtherren Tormod Beichmann legger ikke skjul på at formålet med pynten er å få folk til å trekke på smilebåndet. Tormod Beichmann, nå sitter vi i kanskje en av de båtene som har fått mest oppmerksomhet, i hvert fall i lokalmedia på Telemarkskysten denne påsken. Det er jo en godt synlig påskebåt. Hva er bakgrunnen for denne elleville dekorasjonen? Nei, det begynte i 2011, hvor vi ønsket å pynte litt ekstra på utsiden. Og så har det vel egentlig det ene pynten tatt den andre, ja, så i størrelse og omfang. Og så er vi der hvor du ser resultatet i dag, og det er jo egentlig bare for å skape litt påskeglede. Ja. Vi starter båtsesongen til påske, og det er jo en glede, så da kan vi jo spre den litt da. Ja. I form av påskepynt. For dette er din greie nå, når jeg skulle snakke med deg nå, så stakk kona di av, for hun er ikke like begeistret, har jeg skjønt. Hun støtter meg tykt og tynt, som det heter, men det er jeg som kanskje er kreativ leder, skal vi kalle det. Ja, for det begynte med gule ski, og så har det eskalert. Ja da. Det ble fendertrekk i gult, som ble sydd til påsken i fjor. Så har vi et stort skilt over båten som henger opp på flybridgen, hvor det står god påske på. Så er det diverse oppblåsbare gule ender. Ja. Du tar ikke så stor plass å lagre heller, så det er greit å få stua vekk etter påske. Og den ene, Anna, den ble du så begeistret for i Thailand at du la ned stor innsats for å få den med hjem? Ja, det stemmer. Vi var i Thailand i februar, og da gikk vi forbi en butikk som solgte masse badeleker, og de hadde jo da en sånn flott gul and som jeg ville ha med meg hjem. Ja. Som de da ikke hadde flere av inn i butikken, så det var innom der hver dag for å høre om de hadde fått den inn frem til siste kvelden hvor vi skulle reise, og da måtte jeg få lov til å kjøpe med meg den som sto på gata, og det pakket de velvillig inn etter hvert. Ja, men dere får mye oppmerksomhet, og mange, det er kontaktskapene. Absolutt. Mm. Folk stopper, spør om de kan ta bilder. Barna henger på gjerdet her når vi kom til Kragerø i går og peker og spør, og det er kjempekoselig. Da oppnår vi det vi ønsker. Ja, og nå som påsken er over, så går pynten bort, og dere trekker i sivil. Ja da,
Det er greit med litt rolige dager etter påske nå, så det. Ja. Da pakker de vekk, og så er det klart igjen til neste år. Får vi se om det kanskje blir noe nytt til neste år. Hvis det blir godtatt. Hvis det går gjennom sensur. Ja. Heldigvis mot sommer, selv om den har latt vente litt på seg. Og langs kysten i Norge så er det jo flere lekkere naturperler enn kanskje noen annen kyst i verden. Og du har besøkt mange av dem, Atle. Det har jeg. Og også vært på lokale ekspedisjoner i eget farvann. Kysten mellom Tønsberg, Tønne og Langesund ligger veldig eksponert mot Skagerrak, og særlig Rakke og Langesundsbukta er to plasser som kan være krevende å passere. Med utgående strøm og sørlig vind som møtes over grunne farvann. Men her finnes også noen idyller som vi dessverre ofte går rett forbi. To av dem er Kjerringvik og Ula. Begge gamle uthavner omgitt av nydelig natur, og som kan by på mye spennende historie. I april fikk vi en herlig forsmak på sommeren med temperaturer godt opp mot 20-tallet. Vi benyttet noen etterlengtede soldager til en tur i eget nærområde for å utforske plasser vi nesten alltid har seilt forbi. Området mellom Tønsberg, Tønne og Langesund er noe mange av oss gruer oss til å passere, med god grunn. Rakke mellom Nevlunghavn og Stavern er et farvann med grunner og strømforhold som det advares mot også i sjøkartene. Nevlunghavn, Stavern, Svenner og Viksfjord er kjente havner langs denne delen av kysten, mens Ula og Kjerringvik er idyller som gjerne passerer under radaren. Uthavnene hadde en helt sentral funksjon langs norske kysten, og Kjerringvik er en av de gamle uthavnene på Larvikskysten. Bratte, blankskurte svaberg og vakker og velholdt trehusbebyggelse kjennetegner Kjerringvik, som har vært fiskehavn helt siden 1400-tallet. Bosettingen her ble etablert tidlig på 1700-tallet og bestod av fiskere og loser. For den historieinteresserte har Kjerringvik mye å by på, i tillegg til ro og svært vakre omgivelser og turterreng. Og historien om smuglevirksomhet fra Ula er også noe som kan krydre et opphold her. Vi kaster loss og fortsetter vestover fra Kjerringvik noen minutter og dreier inn mot Ula. Her er det en fin gjestehavn med servicebygg. Fortsatt drives det fiskeri fra denne havna, som ligger godt skjult mellom Larvik og Sandefjord. Også Ula er en gammel loshavn omtrent rett inn for Svennerfyr. Her bodde loshelten Ulabrand, som tjenestegjorde som los i Ula fra 1850 og frem til han omkom på havet i 1881. På Ulakollen, like ovenfor Ulabrands hjem, skuer den legendariske losen utover havet med utsikt fra Strømstad til Tvisteinfyr. I seilskutetida var Ula en sentral utskipningshavn for isblokker, i likhet med flere steder langs kysten av Vestfold og Telemark, hvor det fortsatt finnes mektige steindammer etter det som en gang var en viktig tilleggsnæring. Kystformasjonene på denne delen av kysten er unike, med mange jettegryter og glattskurte svaberg etter at innlandsisen trakk seg tilbake og etterlot moreneryggen Ra, som er ekstra godt synlig og tilgjengelig utenfor Nevlunghavn. På en fin dag så tar det bare en times tid fra Ula til Langesund når man går indre reia over Rakke via Nevlunghavn.
Også Langesundsbukta kan by på mye strømsjø, og dagens loser som er stasjonert i Langesund møter fortsatt havets krefter når de runder Langøytangen fyr. Ja, med disse flotte bildene fra skjærgården er det på tide å runde av denne sendingen og takke seerne for følget. Jeg vil minne også om at vi har samlet testene som vi har gjort i Båtliv og i Båtmagasinet de siste 10 årene i en omfattende testguide med, nå er det 1000 båttester. Så alle som er på jakt etter ny eller brukt båt, anbefaler vi å gå inn i denne testguiden. Her er båter gruppert etter pris og størrelse og båttype. Så hvis du for eksempel er på jakt etter en daycruiser, så finner du 127 tester av daycruisere i båtmagasinets testguide. Og denne basen vokser hver gang vi tester en ny båt, og det gjør vi jo stort sett fortløpende. Så sjekk testguiden på båtmagasinet.no og se om du finner en test av en båt du er interessert i. Og ellers så ønsker vi alle som er på slippen en veldig god vårpuss, og dere som allerede er ute på sjøen, så ønsker vi et godt båtliv i den deilige tiden som vi nå har foran oss. Og så takker Atle og jeg for følge på denne sendingen. Båtmagasinet har samlet 1000 båttester i en søkbar database. Her kan du enkelt finne fram til tester av båter som interesserer deg. Testene er gruppert på bruksområde, størrelse, prisområde, båttype, merke, motortype og drivstoff. Her ser du for eksempel at vi hittil har testet 126 daycruisere. Vi har testet 471 båter i mellom 20 og 30 fot, og hele 566 båter med utenbordsmotor. Du kan også søke etter båter du vil lese om i søkefeltet. Skriver du Askeladden, får du 55 treff på testet vi har gjort. Når du klikker deg inn på en båt som du er interessert i, får du først opp en side med korte fakta og en oversikt over sammenlignbare båter, for du kan klikke deg inn og lese hele testen. Testguiden vår omfatter utelukkende redaksjonelle tester som journalistene i Båtmagasinet og Båtliv har utført for leserne. Abonnentene har fri tilgang til testguiden.